Er dere redde? Dere. Redde. De kjører inn i et. De kjører. Inn. I. Tre. Han. Går. Inn. Du må ikke små. Stresse, ikke, så, stresse. Jeg gjør ikke, gjør, ikke. Gjør, ikke, noe. Hun løper. Inn i huset. Treet står til ved treet. Står. Venstre. Står. Til venstre. Huset. Jeg kan ikke se noe. Jeg beklager, jeg beklager. Jeg redd er. Jeg ikke kan gjøre det. Dette har aldri skjedd. Dette har aldri skjedd. Før.